Så I Japan så selger de ting de ikke har noen andre steder I verden. Det ryktes også om at de har en massasje som kalles nut and butt. Dette må vi I hvert fall som den asiatiske Asian Fusion restauranten på Majorstua heter, ta tak. Nå vi inne på en grisekafé, en minigrisekafé faktisk. Så jeg føler meg hjemme blant mine egne. Ja, hjemme I Norge så hadde du blitt ribbet, kompis. Men de søte, ass. Og bare sette oss ned. Jeg tror hun henter de bare. Hold da. Ja, han stikker av. Hvis grisen vil stikke, så holder jeg ikke grisen unna. De skal visst nok komme til deg, det det som greia. Og det folk som har 3 og 4 griser på fanget. Jeg kanskje ikke noe grisevisker. Ja. Jeg vil faktisk heller ha en minigris enn en bikkje. Nå. Ja. Du bare spåner. Jeg tror han har satt noe I halsen. Det går bra. Han har satt noe I halsen bare. De bare nådeløse. De bare grabber griser som det smågodt og bare lemper på deg. Akimbo, griseviskeren. De liker en av sine egne. Det bra, boys. Jeg har 3 kompiser nå. Hvis jeg skulle hatt et kjæledyr, så hadde det nok blitt minigris, ass. Tenk å lufte den rakkeren her, da. De gutta her jo helt rolig nå. Vi bare 3 griser som skiller. Oi! Han skal opp. Gutta spiller kongen på haven her, da. Nå kommer det 4 stykk. 5 mann! Nå beefer de litt om innerste plassen. Jeg tror de liker Berensgenseren. Han bare gjorde fra seg hjørnet, han. Da går jeg og gjør fra meg, jeg også. Rainbow cheese sandwich. Da har vi fått regnbuetoasten vår. Litt overrasket egentlig over at ikke de selger den her på 7-Eleven I Norge, under for eksempel Pride-måneden. Så det hadde vært on brand I hvert fall. Selve smaken litt slapp, ass. Det som en dårlig stekt ostetoast. Osten liksom halvsmelt. Osten svett. Toasten ikke stekt. Nei, dette en 2 av 10. Faktisk, dette en ass toast, ass. De gjorde Pride dirty med den her. Her I Japan så har de noe som heter kapselhotell, hvor du basically bare ligger I en liten kapsel. Koster et par hundre kroner. La oss sjekke det ut. Det jævlig stengt her. Jeg får egentlig ikke lov til å filme, men nå ligger jeg I kapselen min. Jeg får ikke en sånn Klaus-følelse jeg ville tro jeg skulle få. Fått et pledd. Jeg har en pute. Så jeg har fått en tannbørste. Jeg føler jeg kan chille her, ass. Skru av lyset, så kan du få sleep analysis. Du kan ha naps. Lade her. Skru av lyset. Påpasselig på volumet jeg snakker I, for det ligger folk og sover her. Jeg tror jeg har tilgang på lounge også, så jeg må sjekke den faktisk. Jeg ser dere kapslene. Folk har skoene sine på utsida. Så nå sjekker jeg ut loungen. Det ganske decent, ass. Jeg vil si dette faktisk ikke så dumt som jeg først antok, ass. Jeg ville tenkt det var litt stakkarslig, men nå koser jeg meg. Neste vi skal teste en boks krem du får kjøpt på en vendingmaskin. Som om du noen gang befinner deg I en situasjon hvor du bare må ha en kjapp boks med krem på farta. Kommer det som en burk, som en boks Pepsi Max liksom. Det her føler jeg bare funnet på for å finne på noe. Ok, den var jævlig digg da. Ok. Det noen som inni Freia påskeegg. Kanskje jeg må ta dette til det norske markedet? De har fakta faen også en uglekafé her. Ok, så det jo 2 ugler som møter oss fra start her. Så nå det litt frem og tilbake her, fordi et kurs med drikke, og et med souvenir, og et annet med kake. Og jeg har lyst på en uglekake, som de har, men nå viser det seg å være litt vanskeligere. Dessert. Ok, actually I'll take souvenirs then. Okay. Så nå får vi souvenirer, og vi får kake.
Og her har vi en liten kompis som joina inn på diskusjonen. Ok, da har vi fått kaffe og juice. Skal vi prøve den uglekaka da. Jeg får litt sånn masseproduksjons-vibes. Ja, det er bare vanlig sjokkis. Bedre enn ingenting, I guess. Nå er det et par minutter til vi skal inn I det uglerommet da. So far decent. Jeg bare lurer på hvor tett oppå uglene vi kommer der inne. Is it possible to hold one of them? Hun sliten og på pause, så hun får ikke lov til å ta på. Ok, disse gamle her kan vi bare stryke på ryggen. Forsiktig på ryggen. Og han her kan vi visst nok bare kose med på kinna. Så ikke som han likte det. Fair, jeg liker ikke det heller. Og det var egentlig det, ass. Ja, altså sånn, jeg synes ikke det er så bad egentlig. Det hadde vært litt koselig hvis man skulle på date der, gjøre noe sånt. Så det er decent, I guess. Så det er faen meg hvite jordbær her. And only in Japan. Han lover meg det bare I Japan. Fuck it. I'll take one. 2000? You're bankrupting me here, man. Guess it's worth it, huh? Okay, we got the goods, boys. De 4 jordbær her kostet faen meg 150 spenn. Det lukter søtere enn vanlig. Litt mer sånn klebrig. Veldig myke og søtere enn vanlig. Holy shit. Hvite jordbær superior. Det har ingenting med fargen å gjøre, men smaken. Dette var serr. Dette bedre enn peak modne norske jordbær nesten, ass. Det så søte, det som godteri. Jeg er sikker på at Stordalen solgt disse jordbærene, som har blitt milliardær mye tidligere. Neste vi skal teste en robotskafé, og vi ser her at nå en av botsa ute for å hente oppvasken. Nå står han bare og ser på meg. Han ser på meg som søppel. Z2 viser oss til sete. Får en sånn R2D2-vibes. Hello? Helt Jan Teigen med de fingrene der. Bestilte jeg en Zero-pils. Perfect. Oh, cold glass as well. Is it possible to get the robot over here? Jeg vil ha en robot som serverte meg ølen min. Nice. Dance, ja. Og Gangnam Style. Gangnam Style. I must be honest, I was a little bit disappointed because you can't serve any food or drinks. Det skal være en robotkafé, og det er jo bare mennesker her, og den eneste roboten egentlig gjør er jo å danse. Jeg trenger egentlig bare å bli servert, så... Japan har tatt vending machines til neste nivå. Her kan du få middagen din. Du kan få en varmrett på en vending maskin for 1000 yen. Det er 80 spenn. Så jeg tenker det må vi jo teste. Special garlic butter cheese ramen. Åh, vi har blitt lurt. Den tilhører restauranten på siden her. Dette her er jo pre-QR-kodebestilling. Jeg trodde suppa kom ut her med egg og alt sammen. Ok, da fikk vi ramen vår. Selvfølgelig måtte man inn på restaurant for å få det. Jeg tror det hadde vært mye diggere om jeg hadde fått i en vendingmaskin. Her har du en bikkjekafé, en Shiba Inu, hvor man visstnok da kan drikke kaffe samtidig som man koser med disse bikkjene. What? Man får et lite skap til å legge skoene sine i. Det bare kryr av bikkjer her, og så har man lov til å ta seg en gratis drink, eller noe drikke. Så nå skal vi se hva vi kan få. Ice coffee. Det er så fjernt fra hva de har i Norge der. Klappe bikkjer og drikke kaffe. Ok, ja, så det er en greie med de bikkjene, den bikkjetypen, at de er veldig selvstendige og lite kosete. Men de er visstnok nasjonalbikkja til Japan. Jeg viber med en her nå. Han har vært chill, han bare trekker seg unna de andre. Han er litt sånn lone wolf. Ja, det er ganske fucka det her da. Men det er litt sånn cute også da. 7-Eleven er basically Japans Kiwi. Det er her de gjør all mathandlinga og sånn, og de har helt sykt mye fucka produkter sammenlignet med hva vi har i Norge. Så vi kan jo gå inn og ta en titt på hva de har her. Her har de ferdigkokte egg, som du kan kjøpe som en liten snack. Ai, ai, ai!
De har varm kaffe på boks, varm latte, det er et varmeskap. Her er bare en ferdigstekt kyllingfilet, bare on the go hvis du har lyst til å snakke på noe. Det er en, ikke pølse i brød, men krem i brød. Og det er et langt pølsebrød, så det er basically en sandwich med krem. Nå skal vi sjekke en japansk dyrekafé. De har lemur. De har, er det villsvin, eller er det en stor rotte? Flodrotte? Flodsvin. Og de virker veldig rolig. Suspiciously rolig. Nå får vi snart et dyr. What's his name? No name? Så de virker dopa med. Og det var det noen på Google Ratings som også hadde sagt. Fordi de går bare rundt sånn her. Hvis du doper den løve og bare legger den her, så blir jo den også lydig, og så kan kids leke med den. Det er litt sånn dyrmisbruk-vibes her, ass. Man får litt sånn vondt av det. De har jo faen ikke navn engang. Så dette er bare business. Tenker vi kommer oss videre, ja. Jeg tenker å være en av de som sitter her og mishandler. Vi har klart å få bord på en av de groveste, en av de gjeveste sushi-restaurantene i hele Japan. For det er egentlig klin umulig å få bord her. Wow, det var faktisk digg. Jeg har smakt litt sånn som sopp. Blanding av sopp og kjøtt. Fritert kongerekke. Ok, det var digg. Det må være blant de beste sushi-bitene jeg har spist. Nei, den der... Du, den der skinnet er fortsatt på den. Det der synes jeg ikke er noe mass. Den prøver liksom å svømme unna. Ja. Oi, den smeltet faktisk sånn på tunga. Det var faktisk ikke bad. Som jeg sitter her, så falt det faktisk over meg at jeg er mett. Jeg er god og mett, og når du er mett, så er det ikke noe poeng å spise til ubehag. Så jeg trekker meg tilbake nå. Så det var jo en unik opplevelse. Det er ikke helt som norsk sushi, for å si det sånn. En opplevelse jeg ikke ville vært foruten. Nå er vi i Kabukicho, som er Red Light District på steroider. Dette er nok Japans største strøk for voksenunderholdning. Det bugner av strippeklubber, massasjesteder. Jeg tror ikke det er alt for vanskelig å få seg en hore her, hvis man skulle prøvd. Det er veldig mye massasjer å få her. Blant annet noe som heter nut and butt massasje. Nå vet ikke jeg så mye mer enn dere om hva det er, men jeg vil tro at det involverer noe erotisk. Her er det først et selektert utvalg av damer og børst, og så er det full relaxation massasje, en healing. Det massasjestedet vi har funnet er oppe til 3 om natta. Det er nok mange som tar nachet der, og da skjønner du hva som går down. Du kan ta QR-kode på hvem du vil booke, hvem av damene. Eller hvis du skal gå hele veien, så booker han duden til høyre. Ok, jeg har funnet mitt sted. Asian feeling. Det er ikke lov til å filme her, så jeg må gå rogue. Jeg puller en one-man army og må filme undercover. Du får ta mikrofonen, Mathias. Snakkes på andre siden. Ok, jeg skal på vaska nå. Du har faen meg etter og velge happy ending. Så jeg trykket på den. Nå får det bare briste eller bære. Jeg skrev under på at ikke jeg skulle ta noen video, men jeg får bare prøve å bli sikker. Satser på at det går. Fy faen, det er luguber shit, ass. Dette er lavmål selv for meg. Det er ikke, jeg er på ingen måte her av egen vilje. Det er for å dokumentere for dere. Da er vi i gang her. Okay. It's good. Strong hands. Så langt er det bare en vanlig sportsmassasje, egentlig. Jeg er faen meg sterk klype, altså. Og jeg har funnet noen knuter. Faen, ikke la gå. Så langt mindre enn en vanlig massasje. Det har vært farlig nærme rumpeballene. Jeg er i gang med bein nå. Utover det så er det egentlig en helt vanlig massasje, så langt i hvert fall. Men vi er ikke halvveis inn, så vi får se hvordan dette skalerer. Nå er vi i gang, altså. Jeg kan fort ta stige den delen.
For å være helt ærlig med dere, så er jeg sikkert 15. mannen som lå på den massasjebenken her i dag, og siste jeg ville var å bli runket av hun dama. Men jeg måtte jo finne ut hva faen nøtt en butt-massasje var. Så om hun ville ha en finger i ræva mi, eller hva en faen hun ville, visste jeg ikke. Det eneste jeg fikk beskjed om, var at kamera måtte ned. Ok, boys, jeg får ikke filmet mer nå. Snakkes på utsida. Da var vi ferdig massert, og før jeg går dypere inn på det, så vil jeg bare touche inn på at BGT5 har rebrandet over til Behrens, hvor vi har gått litt vekk fra streetwear og mer over til regular klær. Litt mindre logoer, litt knits, cardigans, ja, litt sånn nicere klær, synes i hvert fall jeg, hverdagslig. Sjekk ut nettsida hvis du er interessert i det. Anyways, av alle aktivitetene vi har gjort her i Japan i dag, så var nok massasjen noe av det nicere jeg vil trekke frem. Hvis man skal gå dypere inn i massasjen, nice ting å trekke frem der var at de teknisk var upåklagelige. Så fikk jeg noen gode forfriskninger etter massasjen også, som jeg vil emphasize. Et glass vann og en grønn te, men det var ikke matcha. Jeg har ikke smakt det før. Uansett, tusen takk for at dere så på. Da har vi testet hva Japan har gått for, og kan like godt komme oss videre.